Hola amigos! Ja, det er en nydelig dag i Merida. Om ikke temperaturen er like høy som de har vært de siste dagene, så har vi ikke noe å klage på. Vi har 25 grader og fullstendig blikkstille. Bare se på trærne bak. Det er ikke bevegelse i det hele tatt. Vi har gått en greie tur litt tidligere i dag. Jeg kan ikke si at det var så voldsomt mye jeg opplevde, men her er i hvert fall det vi opplevde. Det regner jo normalt ikke så mye mer i dag. Men når det først regner, så kommer det ofte mye. Og da graver regnet. Jeg vet ikke om jeg hadde tort å sitte på den benken på kanten der nå, nei. Så spørs du da om dette blir fiksa i hasten. Budsjettene her i Merida til sånt vedlikehold er ganske hardt presset. Men dette bør jo gjøres noen ting med, altså. Det bør det. De holder på å oppgradere jernbanelinjen til høyhastighet. Et lite stykke fram i tid er det klart, men det går i hvert fall fremover. Og her ligger det en del gamle skinner og jernbanesviller som de nettopp har skiftet ut. Det de har satt opp nå er disse her betongsvillene. Her ser jeg noe rart. Se på den skaden på jernbanelinjen. Det så vel ikke helt bra ut. Ja, ja, de vet vel hva de gjør. For det er akkurat her de holder på nå. De ser stabler med materiell de har satt igjen, de som holder på. Så det går sikkert bra. Men det var en litt rare skade på skinnene der, synes jeg. Det pågår fiskekonkurranse på andre siden av elven i dag. Det er svært mange ferdig oppsatte plasser så folk kan parkere med bilen rett med elven og fiske på en lat måte. Vi er jo halvveis til stasjon Al Hussein, og her er de ferdige. Vi har ikke tenkt å gå helt til Al Hussein. Det er jo noe vi ikke får se Formula 1-kvalifiseringen i dag. Men det er jo langt igjen da. Vi skal jo helt til Madrid før det blir høyhastighetstog. Men det er noe å glede seg til. Egentlig en helt nydelig lørdag.
Så vi tenkte oss å ta og slappe lite grann her inne på Los Emeritos. Før vi går hjem, og så går en tur ned til den enarmen for å se Formel 1 der. Her på Emeritos har de fått seg en ny, fin spillehall. Det er ikke min interesse, men for de som måtte være interesserte, se her. Song I wrote, you might want to sing it note for note. Don't worry, be happy. In every life we have some trouble, but when you worry you make it double. Don't worry, be happy. Don't worry, be happy now. Don't worry, be happy. Don't worry, be happy. Don't worry, be happy. Ain't got no place to lay your head. Somebody came and took your bed. Don't worry, be happy. Landlord say your rent is late, he may have to litigate. Don't worry, be happy. Look at me, I'm happy. Don't worry, be happy. I give you my phone number, when you worry, call me. Da vil jeg bare minne om at kaffebloggen er på egen kanal. Du kan søke etter den både på YouTube og på Twitter. Og så etter plakaten så skal vi se på dagens værmelding for Stavanger og Merida. Hola amigos. Det har vært en dag med 26 grader i Merida.